Vel, jeg har jo fått, eller vi har sammen kommet til titelen Tvangstrøye for kristenlivet. Altså, og det handler om kirkeretten. Og jeg er invitert fordi jeg er kanonist, en som har lært seg kirkerett, og som også har praktisert og fremdeles gjør det litt her og der, kanskje mer i andre land, på dette kanoniske, dette kirkerettslige området. Så jeg ser jo min oppgave som å si noe meget vakkert, forsvarende, om hvor kirkeretten er god. Det gjør jeg gjerne. At kanonister, slik som jeg, egentlig er gode mennesker som forbundet, og at kirkeretten er ubetinget gode. Så jeg skal altså si slike ting som jeg tvilte veldig sterkt på den gangen da biskop Gerhard Schwenzi, etter at jeg holdt på å gjøre meg, jeg var nesten ferdig med mine teologiske grunnstudier da. Han hadde sagt at jeg skulle studere videre og ta en grad ekstra, og at jeg kunne velge selv, hadde han sagt, og jeg hadde jo da lagt opp litt grann til misjonsteologi og Kina og sånt. Jeg tenkte ikke for å dra til Kina, men fordi man får da litt innsikt i å arbeide i flerkulturelle sammenhenger og hvordan man skal... Ok, så sa han at jeg skulle dele kirkerett. Og jeg hadde nok ikke så gode forutsetninger på det noe selv, og i hvert fall ikke, så var jeg ikke noe typisk kanonist. Fordi de er jo plagemannene, de. De gjør jo livet surt for folk. Og så er det det at blir man kanonist, så er det i 9 av 10 tilfeller, så kommer man inn i ekteskapsdomstolen, som man vil kalle det. Og det går jo ikke ut på å menge seg med mennesker som lever i gode harmoniske ekteskap og kose seg. Nei, det er å dykke ned i folks fiaskoer da. Det kan jo ikke være morsomt for en prest. Det kan jo føre til dype sår og skader. Og så er det kirkeloven i seg selv da. Jesus er jo veldig mot farisere. Og fariserene, de var stort sett rettslærde. Så det hadde jeg ikke noe særlig lyst til. Men jeg ga meg, og oppdaget da selvfølgelig at litt av det der kan jo være litt sant i, men det er mer personbestemt og situasjonsbestemt. Men stort sett så er det et veldig bra og evangelisk og veldig katolsk og veldig nødvendig fag. Man skal ikke gjøre det til nøkkelen til den katolske kirkes innerste vesen, men den er viktig for å få tingene til å fungere, og dessuten den nye kirkeloven som vi har, den er slik skrevet at hvis biblioteket brenner opp, og den eneste boka man har igjen er kirkeloven på et språk man forstår, så kan man lære seg ganske mye om katolsk tro og lære. Ganske mye. Og man trenger ikke å bruke kirkeloven som et spyd mot noen. Det posler jeg av og til, men ikke men man kan også bruke det som et skjold for å beskytte rettigheter og berge den svake. Og så er det det at ved en, jeg vil ikke si inkurie, men på en litt besynlig måte så har det kommet inn en nøkkel til hvorfor man driver på med kirkerett helt på tampen, og det var hvilken pave kan det ha vært da? Det var en pave, tror jeg, som insisterte på at det skulle være med en spesiell formulering helt til slutt. Nå var det det at helt til slutt så handlet det om forflytninger av prester, og at det måtte man jo av og til gjøre, og da måtte man gå frem slik og slik. Men det er slutten av den paragrafen som gir nøkkelen da. Og den heter 1752,
og den heter ikke paragrafen, dette kanon. I forfittelsningssaker må forskriftene i kanon 1747 anvendes, og den overholdes av kanonisk rimelighet, og i det en har skjebnens frelse for øye, som i kirken alltid skal være den øverste lov. Salus animarum suprema lex. Så det er veldig fint å ha den, det vil si at den kommer til slutt da. Den har stått helt først. Men der står den. Jeg har et fint manuskript her, og det er fordi at det manuskriptet er på Havisken i Sandefjord, og så manglet det farge på printeren, og så gjorde jeg med det ting også, og så har jeg jo en printer her i Oslo. Men hvis man skal printe ut i Oslo, så er det kjempegurt å laste opp manuskriptet sitt i skyen, slik at man kan få det ned. Det er ikke hva som kan tenke på sånt. Ordet tvangstrøye. Tvang, det er jo skadelig, ikke sant? Det er en berøvelse. Du er berøvet din frihet. Skal man ha slik innenfor kirken da? Frihetsberøvelser. Det er noe man altså... hva er det man egentlig ikke har når man er utsatt for tvang? Vel, den friheten, hva er den friheten skal brukes til? Vi ønsker å bruke vår frihet. Kanskje ikke dere heller, til absolutt autonomi, gjøre som vi vil, bestemme selv, bestemme hva som er rett og galt, eller hvis vi gjør noe som er galt, så skal vi i hvert fall kunne bestemme at det var ikke så galt. Det var en jesuitprest som sa det ironisk, han sa, jeg har mine feil, men alla mina fel är trevliga fel. Som vill vi ha det. Vidare så har vi frihet fra ikke å være sjefen, ikke å kunne, ja det er grunnen sånne, men dere kjenner til han Prometheus i mytologien, som gjerne ville bli som gudene, og gudene hadde ild, så skulle stjæle ilden da. Han skulle stjæle det som ga denne guddommelige gnisten. Og så har man noen andre folk som heter Adam og Eva. De hadde det jo ganske bra, men de var ikke som Gud. De ville ha Guds kunnskap, altså forsynte de seg. Sånn at frihet er selvfølgelig et ubetinget gode, avhengig av hvordan vi bruker friheten. Sånn at det der tvangstrøyet, altså, du kan si det tilbord, eller tilbord er også en tvangstrøye. Loven den gir frihet til å gjøre det rette, og på en gagnlig måte, kirkeloven, og den setter bom for der hvor vi misbruker vår frihet, eller ikke engang forsøker å handle med en slags god intensjon, slik at vi kanskje skader noen. Vi får ting til å fungere ved loven. Loven, jeg skal faktisk ta og lese den bønnen som jeg tenkte å svare. Jeg tenkte å spare den, men det står jo en annen bønn her som jeg kan lese. Jeg vil lese den bønnen som jeg har laget til avslutning, men jeg skal fortsette etterpå. La oss be for våre biskoper og prester, og særlig for våre prestekandidater. De lever som oss alle i en tid og en verden der frihet forstås som den absolutt grensesprengende selvhevdelse og selvutfoldelse, og der antinomismen, altså, ja, er det å være ubundet av lover og
bestemmelser er like som adelsmerke for sann og full kjærlighet. Vi ber at vi må lære å forstå og elske de kanoniske lover. Sette pris på hvor nødvendig de er, og verdsette deres praktiske anvendelse. For et samfunn uten lov vil være et samfunn uten rettigheter. Guds lov er en forutsetning for at kjærlighet skal kunne råde. Men nå skal jeg ikke le den bønnen. Det blir en annen del til slutt. Vi er skapt i Guds bilde allerede. Ved syndefallet så er ikke dette gått tapt, men det er skadet. Vi kan fremdeles orientere oss i all affær etter dette Guds bilde som er i oss, men det er også lett for oss å la være. Vi har arvesynd, vi foretar, vi begår personlige synder, og selv når vi ikke gjør det, så sliter vi med concupiscentia, det vil si en sånn magnetisme som gjør at vi blir tiltrukket til det som er syndig. Det kan være litt forskjellig for de forskjellige, hva slags synder vi blir tiltrukket av. Ja, men vi lar oss altså bedra og forføre av onder som forkler seg som gode, eller slik at onde kan se godt ut ved å forkle seg. Og den kristne frihet er egentlig en frihet fra synd, eller en frihet til å slå inn på veien bort fra synden. Den er frihet fra bedrageri, bedrag, frihet til godhet og til samarbeid med Guds nåde over frelses vei. Så her har jeg lagt en slags grunnlag da, for hvorfor vi kan ha noe sånt som en lov. Men det er ikke det at det er den katolske kirkes kanonister på middelalderen som fant på det der. Gå til det gamle testamentet. Handler om lov. I ene siden også blar om, så det står det sanne om lover der også. Den gamle pakt, det er en lov på 10 paragrafer. Og så er det en masse oppfølgingsbud da, som kommer til det. Det er pakten, altså forfølgende mer enn moralbestemmelser, men altså, den gjøres, skal vi si, den meistens inn i, skal vi si, den handlende delen, den delen av samvittigheten som skal, eller viljen vår da, til å handle rett. Sånn at jødefolket, de orienterer seg mot Gud, også ut ifra, og ikke bare også som et lite ekstra, men også ut ifra Gud. Og de følger vi. Og de gjør sånn som jurister ellers, de krangler om dette. De danner lovskoler, de slår hverandre i hodet. Og på Jesu tid så drev de det også. Du hadde fariseer, og så hadde du andre. Sadukeere var jo kanskje ikke så interessert i loven, de hadde laget noe annet, og Jesus har inntrykk av at han gav det ikke å befatte seg så veldig mye med. Han brukte dem av og til som et eksempel. Men han tok fariseene på alvor. Ikke fordi de var en farlig utfordring. Jeg tror også det var fordi det var i møte med dem, og alle de som stod rundt da, at det ble lett for ham å få frem sitt budskap. Fordi fariseerne, de så det slik og slik, ikke alle fariseere, husk at det var en del til fariseere som ikke var sånn, men de hadde en tilnærming hvor de på en måte hadde kanskje hengt seg opp i litt for meget av de 1752-1 første paragrafene, og ikke hadde glemt til slutten av den aller siste kanonen, ikke sant? At sjelens frelse er den øverste lov. Sånn at også det nye testamentet, som jo selvfølgelig er ganske annerledes enn det gamle testamentet, har det til felles med det gamle testamentet at loven er med. Den blir ikke opphevet. Ja, det er ting som blir opphevet også.
Men det er ikke typer vedstoffer man skal spise og litt sånne praktiske saker. Men loven, sier Jesus, den blir ikke opphevet. Han bare forklarer den. Han forklarer hva den er, og så tilfører han selvfølgelig liksom løsninger da. Og kommer videre, han innfører frelse og tilgivelse og slike ting da. Så, ja, vi ser om det går for langt frem her i dag. Vi, for å kjenne Gud, så bruker vi analogier. Vi bruker sammenligninger, for Gud kan vi ikke begripe. For å kjenne Guds vilje, så bruker vi litt grann det samme. Vi bruker den naturlige åpenbaring. Og det er ikke bare et rent katolsk uttrykk, derfor vi har det litt grann i uttrykket naturloven, eller naturretten, unnskyld meg. Naturretten, det er også en overbevisning som strekker seg også utenfor kirkelige kretser, da, om at det er et eller annet som på en måte må være fast. Altså aksiomer som vi ikke kan løpe bort ifra om hva som er rett og hva som er galt. Naturlig åpenbaring bringer oss veldig langt på vei, også på det lovmessige området. Og så har vi den overnaturlige åpenbaring. Det er Jesus som åpenbarer seg. Ikke Jesus, det er Gud som åpenbarer seg på en spesiell måte. Han gjør det i det gamle testamentet, da, gjennom inngivelser som han gir til de folkene der. Som er i gamle testamentet, profeter og sånt, ikke sant? Og det er overnaturlig, åpenbaring. Og også i det nye testamentet så har vi overnaturlig åpenbaring, men da er det jo et menneske, sann Gud, sant menneske, som gir denne overnaturlige åpenbaringen. Den allmenngyldige, overnaturlige åpenbaring, den vedvarer en liten stund etter Jesu Kristi døde oppstandelse. Vi pleier å si at den vedvarer inntil det siste levende vitne, da sin siste apostel, er gått i graven. Det betyr at det som skrives etter Jesu død i det nye testamentet, det vil si 100%, av det som står i det nye testamentet, og som er skrevet etter Jesu død, det er den deler av den overnaturlige åpenbaring. Ja, så kan det være da at den ene sier ditten og datten, men likevel, de frelsesnødvendige sannheter som vi finner der, er del av den overnaturlige åpenbaring. Også det nye testamentets kirkerett, vi bruker jo ikke det ordet, men det er kirkerett, ikke bare gammeltestamentet med det tidbud og sånn, men det er det også i det nye testamentet. Nå skal jeg finne en ny side. Kanskje en liten parentes, ja. Før i tiden så var det protester eller kritikk da mot kirken som vi tilhører og som ble på med kirkerett. Barn kan jo klare seg med statens lover. Det er ikke helt da, fordi vi må ha noen indre sånne kultiske bestemmelser og litt kjøreregler og sånt, men altså stort sett vi klarer oss med statens lover. Og på en måte så var det en aktverdig misforståelse, fordi kirkens lover ble jo gitt gjennom staten. Den kom gjerne som utredninger og vedtak og sånt, og til og med salmeboka, tror jeg, var det ikke sånn? Så den kom også på den måten. Sånn at det er jo en... Jeg skal ikke gjøre så mye mer av det. Det er bare det at det fungerer bare hvis man har et mye tettere statskirkesystem og på kirkens premisser enn det som
Kirken ønsker seg, ikke sant? Ingen som ønsker seg en sånn type ferie. Sånn at å holde seg til statens lover alene, det funker ikke. Selv ikke i en statskirke som liksom opphører på Svinesund. Altså. I en katolsk kirke selvfølgelig, så vil jo veldig skizofrent, eller jeg vet ikke om det går riktig, å forholde seg til statens lover alene, for de er forskjellige i Kina og Nord-Korea, og i Sør-Korea, og i Norge, veldig forskjellig. Og de gir oss faktisk ikke nok hold, selv ikke i samfunnet hvor statens lover er, ja, skal vi si, enda mer i harmoni med hva en kirke kan leve med enn det Norges lover gjør. Jeg skal ta et eksempel om å komme med krydder, da, som dere synes kanskje ikke er så bra at jeg snakker om. Men for godt over en måned siden, så var det en stor skandale i den katolske kirke i Louisiana. Det var en dame i menigheten som gikk omkring, og så så han midt på natten at det var lys inne i kirken. Så gikk over plenen da, så kom opp til døra, så så hun inn, for det var sånn glassdør å kunne se inn. Der var presten. Det kan ikke kappe noe, tror jeg var presten, sommerpresten. De hadde rigget opp sånn som det der, eller mye mer avansert utstyr. Og så var det to, de hette dominatrices på italiano, altså sånne sexdamer, som da holdt på og satte i gang noen ting på alteret sammen med den presten. Og hun ringte til politiet, og politiet kom, og politiet hekta dem inn. Presten har nå selvfølgelig vipsene borte, de har da brent alteret på et eller annet sånn liturgisk måte, og fått et nytt alter. Men den første tanken var jo da hos erkebiskopen at dette er jo så grovt, at her holder vi oss bare litt i bakgrunnen, vi gjør også lage staten, ta oss av dette, slipper han liksom å befatte seg med det. Men han hadde ikke gjort noe galt etter statens lover. Hva er det som skjer inne i det huset der? Det er liksom consenting adults, ikke sant? Det er jo sånt. Men så fant du, vi kan ta den for ordensforstyrrelse. Jeg var litt på natta, det var mørkt. Jo, men du kan se i vinduet. Ja, men da må du gå opp til vinduet, og så må du titte inn. Ja, men det gikk an. Men lenger kunne ikke staten gå. Men kirken kunne heldigvis gjøre det da. Ellers har vi hatt en situasjon hvor det der med at nei, vi vil ikke være loviske, vi skal ikke være sånn loviske. At det hadde virkelig bitt oss i halen, altså, hvis vi hadde hatt den innstillingen. Vi må ha regler, ikke bare for at det der av og til kan skje, det skjer på egentlig eget sjelden, håper jeg i hvert fall. Men altså, vi må ha hele greia, vi må ha vår egen strafferett, ikke bare sånn sakramentsrett og ordensrett og kirkebygningsrett og hva man skal kalle det. Vi skal også ha prosessrett, og vi skal ha strafferett, og vi skal ha straffer. Dessverre har vi jo ingen straffer som svir i den forstand at vi kan kaste man i fengsel. Til og med Vatikanen kan jo ikke det. Vi må da bruke en sivilrett som gjelder for Vatikanen for å sette folk i fengsel. Det gjorde vi jo 1929 faktisk, da det var en svensk sykepleierske som var her i Oslo, og hun la seg etter biskopen, da er det biskop, 1920 der, ikke sant? Og han ble da ikke av den grunn, men han ble flyttet til Roma, og hun fulgte etter. Og der var Vatikanstaten akkurat opprettet, hun tok. Der hvor hun da jobbet som husjør, så fant hun pistolen, eller revolveren, til han som hadde ansatt henne. Gikk til Peterskirken og stod der i forgangen. Sånn. Hun ville ikke ha blitt straffet av kirkeretten. Det vil si, ja, jeg tror ikke hun kunne ha gjort det. Men man brukte da sivilrett for å få det til.
fordi man har en bestemmelse i kirkeretten som kan ta inn sivilrett. Så da ble man satt i fengsel. Man ble frikjent da, fordi når man ikke har ladet pistolen og ikke har avsikret det, og dessuten har litt forvirret, så går man fri. Men altså, kirkeretten er, viser seg å være et godt redskap også for områder hvor den ikke direkte regulerer tingene. Hva står det av kirkerettslige ting? Det er at kirkerett og moral, det er litt forskjellige ting, men før i tiden, hvis du studerte moralteologi, så var det kirkerett på kjøpet, og omvendt. Altså, sånn at kanonister for 100 år siden, de var også moralteologer, for de var moralteologer samtidig. Og det betyr jo, det kom jo av at i det bibelske materialet så fremstår ikke det som er kanonisk alltid i paragrafsform. Men man har lastekataloger som skriver sånn og sånn og sånn. Ikke være, ikke gjøre. Det er uttrykk, urenhet, utsvevelse, avgudsdyrkelse, trolldom, fiendskap, kiv, misunnelse, hissighet. Masse sånt. En del er jo ting som det ikke går an å rettsforfølge, egentlig, sånn som misunnelse. Andre ting kan rettsforfølges. Disse lastekatalogene, hvis stort sett så står det ikke noen ting om noen straffer der, men noen ganger så står det faktisk det. Det kan stå det er veldig mye prosessrett i det nye testamentet, men du ser liksom bare nesen av den, du ser ikke hele greia, du ser at det er rettsprosess utover vår. Det er den unge kirke, og når du blir voksen så blir den jo får du enda mer behov for det, kanskje. Så man må sørge for at den ikke skriver ut, at den ikke tar feil om de frelsesnødvendige sannheter, som jeg sier, og dessuten og at den ikke gjør seg selv ut av stand til å rettlede folk på den rette vei. Og skal vi se om jeg har skrevet opp og finner denne eksemplene. Ja, dere, altså dere har nøkkelmakten, den er beskrevet. Det er omtrent det første Jesus sier til disiplene, så snakker han om nøkkelmakt, løse og bindemakt, det er for å gjøre det. Og så får man da høre om en som åpenbart, eller to stykker som har begått blasfemi. Den heter Hymeneus og Alexander, 1. Timoteus. Og der er straffen, den er kort og fin, de skal overlates til Satan, de. Men akkurat hva de gikk ut på, det, men man må jo anta at ikke ring på Satan og så kommer på døra, det må være noe annet. Også, men det var ikke en straff. Og så andre steder, fjern dem fra deres fellesskap, det var dem som var umoralske. Da umoralsk og antagelig innesbestemt på forskjellige måter som ikke stod akkurat i det verset da. Vi vet at det er et gresk uttrykk som heter arsenokomitai, som både kan forklares og bortforklares, men hvis man ikke ønsker å bortforklare det, så betyr det noe. Og så avgudsdyrkelse, og så står det svindel og det der, fjern dem fra deres fellesskap. Og så har man også, ser man due process, retten til selvforsvar. Man har prosedyrregler, ikke sant? Hvis du har noen ting å klage på, så går du personlig til vedkommende. Funker ikke det, så tar du med deg noen, for da får du vitner og sånt. Går ikke det, legg det frem for kirken, altså. Og det er ikke bare for at det skal være et større hylekor som kommer med beskyldningene. Det er retten til selvforsvar, innsikt i hva anklagen går ut på, og selvforsvar. Dette var ikke noen ting som de hadde funnet på helt av seg selv. Dette er jo prinsipper som man har i de fleste samfunn, egentlig. Og romeretten har det i hvert fall, jeg vet ikke om de hadde for kvinner, men ja, kanskje litt ekstra. Det må være to kvinner som vitner. En man kan vitne på, det holder. Men hvis det er en kvinne, så må det være to kvinner, ikke sant? Altså, men i hvert fall så har man det i romeretten også. Ja, jeg hadde egentlig tenkt, før jeg gjorde manuskriptet mitt, å begynne med litt
sånne flere eksempler, og jeg tok jo veldig ferdige eksempler fra Louisiana. Men jeg kan nevne noen ting som kan dere eventuelt bare komme tilbake til det, hvis dere vil høre mer om det i en diskusjonsavdeling etterpå. Det er mye frem dette med skriftemålets hemmelighet. Og enhver som går og skrifter synes at det er en fin ting, det der skriftemålets hemmelighet. Men jeg synes ikke det er en fin ting hvis det som er blitt skriftet er seksuelle overgrep mot mindreårige, ikke sant? Da er det ikke en fin ting. Og kirken mener at det fremdeles er en fin ting. Og her er jo kirkeloven på kollisjonskurs med 2-3 verslige jurisdiksjoners krav da, om hvordan sånn skal være. Det er et tema som jeg synes er interessant. Så er det ting som staten holder seg borte fra, men som likevel er ting som vi må ha regler for. Som kanskje også blir litt aktualisert når det plutselig kommer en covid-19-pandemi. Da har vi jo fått bestemmelser, og vi er i stort sett enige med bestemmelsene fra kirkelig hånd. Når vi ikke er enige med dem, så stort sett så holder vi kjeft om det, i hvert fall en stund. Men vi har fått bestemmelser som går på messe, kommunion, gå til kommunion, messeplikten. Kanskje får vi noen bestemmelser som sier at hold dere borte til jula. Ikke kom, det gjør ikke kom. I Slovakia så lager nå biskopene bråk. For de synes at, altså Slovakia er Europas mest katolske land. Enda mer katolske enn Polen, det er bra å tenke så mange av dem. Og de har ikke hatt messer på flere måneder, mange måneder. I San Francisco så har man bare kunnet ha messe hvis det var 12 personer, og det var utendørs, de stod på land avstand fra hverandre, og det er altså i en by hvor de samtidig har åpne kjøpesenter og sånt da. Og skriftemål kommer opp sånne ting. Kan vi ikke skrifte på telefon da? Vi fikk her en bestemmelse om at man skulle ha på seg handsker. Jeg gjør ikke det. Men altså, jeg gjorde det først, men det kom til noen grunner som gjør at jeg ikke gjør det lenger. Og det er ikke den grunnen som jeg kommer til å nevne nå, men den grunnen jeg nevner nå er likevel interessant da. Og det er det at hvis dere følger nøye med på den liturgiske nattverdsballetten oppover alteret, så det er veldig mye som går med på at man skal sørge for at ikke partikler kommer på avveier, ikke sant? Du står der, og så har du brødet, så drekker du brødet. Og så kanskje, hvis det er en viss type hostier, ikke sant? Når du kommer til konsentrasjonen, så blir de her smulene. Det blir da konsekrert, da nå sier du, det enkelte brekker man jo hostien etterpå. Ok, men altså, du kan altså få frakturer av hostien som faller ned der. Derfor så har vi et korporale, og det skal være rettet på en sånn og sånn måte, at selv om vi ikke ser de her, de er for små, så skal vi liksom rette seg. Også det samme med hvordan vi vasker fingrene og den slags da. Vi vil ikke vannære, vi vil ikke, det er ikke blasferin vi da, men det er, vi vil ikke omgås sjuskete, de konsekrerte elementer. Og der har jeg et problem med handskene våre, altså. Fordi hva skal du gjøre med dem etterpå? Du må kaste dem. Og vi har ikke fått noen instruks om hvordan vi skal gå frem da. Og selv om vi får det, så vet jeg sannelig ikke hvordan de skal se ut. I hvert fall ikke slik hvis man holder på i månedsvis. Det finnes forskjellige typer handsker da. Og jeg vil ikke si at jeg er altså morbidus imot bruk av hansker, men da må sykdommen passe til remediet.
hadde det vært ebola, som kan smitte gjennom åpne sår, eller, eller hadde det vært det som russene har på med, Novichok, ja, da tror jeg ikke jeg ville ha det nesten likevel i hele tatt. Men altså, da kan man snakke om å legge seg på det sikkerhetsnivået med hansker. Men, ja, nå går jeg inn i den diskusjonen og bare si at det slike ting som er kirkerett, fordi liturgisk rett er også kirkerett, og i krisesituasjoner så er biskopper rundt omkring nødt til å handle raskt, og prestene da bør bøye seg, og så bør man da ja, forandre kursen når han skjønner at dette var noe lurt. Og skal vi se. Jeg tror nesten jeg har kommet til, jo, jeg vil komme til med en liten skal jeg si noe om hva som står i kirkeloven? Bare som et overskrifter. Ja, den strukturen, det er organisatorisk. Det skjer veldig prinsipper om som litt kjedelige da, at også traktater gjelder seg om kirkeloven sin og annet, og liturgisk rett skal man forholde seg til på en litt annen måte. Og så er det pave, biskoper, prester, menigheter, ordensrett, altså de prester og nonner for så vidt, og brødre som lever etter de reglene. Det er ikke lærespørsmål som sådan, men hvordan man omgås med oppgaven å preke sann lære. Og altså katolske skoler, universiteter, eller dem som får til å undervise der, og hvis det går gærlig, da må man jo da gripe inn. Sakramenter, sakramentalier, altså velsignelser, og den slags. Kirke, hva er en kirke? Når skal man ikke bruke kirken til hva? Og sånn. Og så er det strafferetten. Vi har strafferett. Og vi har straffebestemmelser. Og så har vi da prosedyrer. Prosedyrer. Det er det som står i kirkeloven. Og så er det masse andre tilleggsbestemmelser. En sånn bok som denne her, det er en oppfinnelse som kom i, ja, altså, denne måten å organisere kirkens lover på, den fikk vi i 1917, Codex Iuris Canonici, og så er det blitt revidert, og så har man også fått en utgave som gjelder østlige kirker, altså Libanon og Ukraina og sånt. Vi har en egen greie, men ganske lik. Og så før, så kom det lover hissen og fisken ifra, og så var det om å ta vare på det. Og så ble de bunnet sammen, så ble det kompilasjoner, og så ble det til en korpus. Og da var det fint å være kanonist, for det var bare du som klarte å finne frem. Nå er ikke det like stas, altså, for det er kjempelett å finne frem. Og hvem som helst kan kikke oss i kortene. Ja, men det står her. Sånn er det litt. Ja. Men, så vi har en god og oversettelig kirkerett. Det kommer små forandringer. Så det kan være at vi er tatt på senga hvis man skal si et eller annet, nei, men det har blitt forandret. Men den blir altså, i hvert fall i land som har et bedre økonomi, har større katolsk befolkning da, så kommer det da nye utgaver av kirkeloven hvor de små forandringene er medtatt. Det går godt an å skaffe seg en kirkelov, og det går an og jukse litt grann, det er ikke det at man skal kutte ut bønnene sine, men man kan av og til sånn, i stedet for å lese Thomas av Kempis eller noe sånt, eller noe ordentlig fram, så kan man lese litt kirkerett, for da man faktisk oppdager, ikke overalt, at det kan være nok så oppbyggelig og innsiktsfullt, for du lærer faktisk, du ser hvor evangelisk det er, hvor godt den egentlig er da. Nå tror jeg er ferdig, hvis jeg hadde en fin avslutning. Det var det her som var avslutningen min, den har jeg brukt opp. Ja, nei, jeg kan ta den under bøen. Men siden du sitter her, ja, har du sett filmen Prisoners? Nei, 2013. Den er fæl, altså. Og den handler om, ja, det er noen som driver på å drepe barn. Og
det begynner med at dette ekteparet, de mister sønnen sin i en ulykke, og så bestemmer seg for at de skal hevne seg på Gud. Så det er ikke nok å drepe barn, men de tar barna til kristne foreldre for at de skal fortvile og miste sin tro. Og så er det noe finner ut da, det blir ikke helt logisk det jeg sier, det hopper en parti, men altså, en mannen vet at det er en katolsk prest som bor i nabolaget, og han er blitt avskiltet av en eller annen grunn. Han får klart å fungere som presten, han er prest. Så han går til denne presten, for han lukter at det er en prest som tar sin tro på alvor likevel. Så skrifter han for presten at jeg har drept 16 barn, og det gjør jeg for at foreldrene, for at barna skal lide, og foreldrene skal miste sin tro. Skrifter må et hemmelighet. For han takler presten det. Han sier, jeg er litt sjokka, sier presten. Men du kan komme tilbake etter en dag, jeg må bare finne litt med meg selv hvordan jeg skal, og han flirer. Ja, jeg skal komme tilbake. Så kommer han tilbake og blir drept av presten og kaster kjelleren. Men skriften vår sender etter bevart. Sånn skal det være. Okay.